Nøyaktig hvor hype er du? Velkommen til en ny video. Sist gang ble det bråk. Og jeg vil med det benytte anledningen til å si at du kan nå bestille billetter til boksefighten mellom meg og Silje Jaren 25. august i Manchester. All jokes aside, alt er kult mellom meg og Silje. Det er gøy at hun så den, og ja, hun fikk noe ut av å se på den. Kanskje. Så ja, men det er ikke det denne videoen skal handle om. For denne videoen skal handle om hype. Hypebeast. Yeah. Så hvis du ikke vet hva hypebeast er, så er det... Ja, hva er en hypebeast? Hva er en hypebeast? Skal vi se. Skal vi google det? Her er fra Urban Dictionary, så hvis du ikke kan engelsk, så... Så fortsett å se. Ikke klikk vekk, men ja. Hypebeast. A hype beast is a kid that collects clothing, shoes, and accessories for the sole purpose of impressing others. Although the individual may not have a dime to the name, they like to front like they are making far more than everybody else. Så hvis du ikke forstod den definisjonen, så kan jeg ta det på norsk. Hype beast er egentlig et barn. Et barn som fronter seg med dyre klær, og, altså merkeklær, merkesko, alt mulig egentlig. Å fronte seg som de er rik eller har oppnådd noe i livet, mens de egentlig bare er 10-11 år og har kreditkortet til mamma eller pappa. Så ja! Men Isak, hvorfor prater du om det? Vel, jo, det er selvfølgelig slik at når det finnes en kultur som er litt sånn så blir den jo som regel forsterket som gangen 900 på YouTube. La meg bare si det sånn at jeg var overrasket over at det faktisk ikke var en spøk når jeg så hva jeg fant når jeg søkte på norsk hypebeast på YouTube. Hei, så folkens, hjertelig å gå tilbake til en ny video her på min kanal. Ja, så allerede i løpet av de første 10 sekundene kan vi jo bekrefte at den definisjonen var sant. Det her, det er barn det er snakk om. Det er barn. Men vi var bare en kjapp tur innom sted, og nå skal vi bare innom Gucci bare for å se på noen ting. Og så skal vi til Bjørn og finne på noen... Literally, det er... Vi snakker, jeg vet ikke hvor gang, litt over 10, kanskje. Ja, vi skal bare stikke innom Gucci og litt sånn, og så skal vi dra til Bjørn etterpå, spise ostepopp og drikke cola. Kødd... Hallo? Finn deg en hobby. Altså, det her er jo en hobby. Det er det som er problemet. Finn deg en annen hobby. Problemet er at jeg går tom for ting å klage på. Ok, så nummer 1. Handle klær. Definitivt. Dette er nok et nøkkelpunkt. Dette er nok kanskje utgangspunktet for det man må gjøre hvis man skal være hypebeast. Nummer 2. Det må være trap beats i bakgrunnen. Enten SoundCloud-artister som ikke får creds, eller så kan du ta bakgrunnsbiten til en populær Drake-låt, eller Kanye, eller ja, whatever, sant? Bare så lenge du ikke blir liksom copyright-strike, så er det kult, liksom. Men nå skal vi på stress. Herman skal kanskje kjøpe noe baby, jeg vet ikke hva jeg skal kjøpe, jeg skal kanskje kjøpe noe. Men ja, vi skal tilbake på stress nå. Nummer 3. Du må alltid ha kontroll på de hype handbevegelsene. Det kan være fulle rytmebevegelser, eller det kan være bare sånn gang sign hype, sant? For det er liksom, da oser det hype av deg. Og det er greit nok at klærne dine er hype, men det blir ekstra hype hvis du liksom har kontroll på dem og er liksom der. 24-7. Du må koppe den. Nummer 4. Du må benytte enhver anledning til å bruke ordet koppe. Det heter ikke å kjøpe. Det heter ikke å handle. Det heter ikke å gjøre en transaksjon. Nei. Det heter å koppe. Altså, som i en... Altså, hvor lite hype er ikke det her? Heisan, jeg vil gjerne gjøre en transaksjon i din forretning. Kan jeg handle noe hos deg? Ai, hvilket fabelaktig tøy. Synes du jeg bør gjennomføre en handel? Absolutt. Det der ser jo enestående ut. Jeg tenker, hva skjer når jeg vil ta meg litt drikke? Og så sier jeg liksom, hva vil du ha deg? Ikke et krus, men en... Sånn, vi utrydde språket. Så det første jeg kjøpte var en vape hoodie. Det var da en shark
X-Tiger. Vanlig plane sharken med sånn A her. Jeg vet ikke helt hva det står. Det er tigerhagen. Ja, tigergreier her. Nummer 5. Det er ikke nøye hva slags klær du kjøper, så lenge det får deg til å fremstå som kul. Om det er tiger eller ape eller hva det står på, det er ikke nøye, sant? Så lenge den har mange siffra, sant, i prisen, så er det bra. Da kan du flekse, sant? Vi kjører den her. Jeg vet hvordan ser det. Jeg føler egentlig kanskje at jeg har sett nok. Jeg tror ikke jeg trenger å se så mye mer. Jeg tror kanskje jeg vet hvordan det funker nå. Men hvis du har lyst til å se mer bra hypebeast content, så kan du sjekke ut Herman Place. Place? Hvorfor Place? Herman Place, a.k.a. Herman Hypebeast. Og så har vi Markus. Altså, ikke la deg lure. Ikke Markus med S, men Markus. Markus. Link er i bioen og den slags. Er det bio? Ja, link der nede. Og så er det en fyr som heter Bjørn, som som regel har vært kameramann i det jeg har sett. Men han er sikkert hype, han også. Ja, det er mer enn noe av innhold der ute, men vet du hva jeg tror vi gjør? Jeg tror vi går ut, og så tror jeg vi kopper noe hit. Største hype-butikken er stengt. Altså, hvorfor stenger de en så hype-butikk som denne? Hæ? Fatter jeg ikke. Boykott Norge. Hva gjør vi da? Ok, folkens, så siden hype-butikken dessverre var stengt, så måtte vi rett og slett gå for noe annet og få en litt sånn annen idé. Men jeg tenkte, pow, jeg fikk en ganske sånn litt idé. Og det var at jeg rett og slett viste dere mine hypeste klær. Det hypeste du får på markedet. Kanskje jeg har to items i dag som er, ja, it's pretty litt. Så litt item nummer 1 er denne Supreme-skjorta. Denne Supreme-skjorta er ganske dyr. Koster veldig mye penger. Jeg betalte for den selv med mine egne penger, ikke mamma og pappa sitt bankkort, ja. Og den er veldig bra, veldig lang, den er liksom hvit og langarmet, og så er den liksom, den funker. Den er bra, varm om vinteren og sånt. Og så er det liksom ordentlige logoer da, sånn at du ser at den ikke er fake, for jeg skal ikke bli exposed av noen sånn folk som sier at klærne mine er fake. Å nei, den her koster mange tusen millioner dollar, av mine penger. Den kan du kun få eksklusivt på øygruppa Nauru utenfor Australia. Det er det eneste stedet der du kan få denne Supreme langarmet hvite skjorta. Så ja, den er litt sjelden, men du vet, I only settle for the best, you know. Ok, så item nummer 2 er kanskje et av mine favoritt-items i kolleksjonen min. Dette er da ei... Så dette er altså ei hype-bukse. Den er nok en gang fra Supreme, men Supreme er kanskje det mest hype-merket der ute på markedet. Så, og det er jo det dyreste, så det er som regel det beste kvaliteten jeg er ute etter når jeg kjøper klær. Jeg har bare kule klær som jeg har betalt for selv. Denne buksa er rød. Det er en Supreme-bukse. Kjøpt på ferie i Hellas på en sånn her bod. Det var en fyr som sa sånn, oh, special price for you. Og da tenkte jeg, ei, jeg må jo slå til når de selger real Supreme. Så må jeg jo slå til på et sånt tilbud. Men ja, Supreme-bukse, den er rød. Den har ei lomme, fordi man tenker, ei, som regel er det best med to lommer, men Supreme, de tenker litt annerledes, sant? De gjør ting litt sånn fresh, litt sånn kult. Så ja, dette er min Hypebeast-kolleksjon. Sorry at vi ikke fikk koppa noe hit i dag, men ja, takk for at du så på denne videoen, og husk å smashe like-knappen,
folkens, for en ny, kanskje en ny Hypebeast-video. Eller hvis du vil se noe mer hype, litte items, noe fresht, eller du vil se at jeg bare kopper noe hit, og du vil at jeg skal gå til Hype Store og kjøpe noe mer, så leave a like, folkens, og husk å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det enda, og så ses vi i neste video. Folk holder på seg.